En bonde, han selger poser med 10 grønne epler og 5 grønne epler i hver pose. Så la meg skrive opp det her, så vi husker det. Og så kommer det en nabo, og han vil kjøpe 4 poser. Og hvor mange epler kjøper han naboen til sammen? Det er jo kanskje ikke så veldig vanskelig oppgave, men la meg forklare hvordan parenteser fungerer med utgangspunkt i denne oppgaven her. Og så, vi får jo 10 pluss 5 epler, det er 15. Og så ganger vi med 4, og 15 ganger 4, det pleier å bli 60. Så vi vet at svaret skal bli 60, men det går an å komme fram til det svaret ved å tegne litt. Det er lov det, å tegne seg fram til svaret. Så la meg prøve å tegne en pose. Nå er ikke jeg så veldig flink til å tegne, men la meg si at dette er en pose, så kan vi se inn i posen. Og der er det 10 grønne epler og 5 røde, så la meg prøve å tegne det. Sånn for eksempel. Da har vi 10 grønne epler og 5 røde epler. Og han naboen, han skal kjøpe 4 poser. Så da må jeg vel lage en kopi av den her. Skal vi se om jeg får det til. Og så har vi en her. Og så har vi enda en her. Og alle eplene til sammen, det er jo det vi skal finne fram til. Det er jo det som er oppgaven. Og hvis vi teller opp alle her, 1, 2, 3, ja, der har vi 10, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 22. Hvis du fortsetter sånn, så vil du få 60 epler til sammen. Det er mulig å finne ut av svaret på den måten. Men vi vet jo at vi har jo 4 helt like poser, så vi kan jo bare ta antall epler i en pose og gange det antallet med 4. Det må være lov. Så jeg kan vel skrive det som det her. Sånn en pose med epler ganger 4. Og la oss i tillegg se, kan vi ikke ta så bytte ut tegningen av de eplene med et tall? Så i stedet for å tegne alle eplene, så skriver jeg rett og slett bare, ok, jeg har 10 grønne epler der, og så har jeg 5 røde, sånn, og så ganger jeg det med 4. Og nå er vi egentlig nesten i mål når det gjelder å beskrive hva parenteser er. Så en parentes, det kan en tenke på som en sånn en sekk med epler. For nå kan jeg skrive det her ved hjelp av parenteser. Så da skriver jeg parentes, 10 pluss 5. Og alt det som skal være inne i parentesen, det skal ganges med 4. Da kan jeg gange med 4 på utsida. Og vi vet at det skal være alt her som skal ganges med 4, ikke bare den femmeren. Sånn som en vanlig feil en gjør når en skal gange med en parentes. Og måten en regner videre på her, det er jo da også å regne ut det som er inne i parentesen. Det må bli 15, 10 pluss 5, 15 ganger 4. Og nå er det bare ett tall igjen her, og da kan jeg regne ut 15 ganger 4, som er, ja, hvis det er vanskelig å regne ut, så kan en kanskje, hvis en dobler 15, så får en 30, men da må en halvere 4, så 30 ganger 2, det er jo 60. Det er 60 epler. Så ofte så bruker en kalkulator for å regne ut oppgaver. Og hvis du da får oppgaven, ja, regne ut 10 pluss 5 ganger 4 på kalkulatoren, da er det jo fristende å skrive inn. Og så vi skriver inn 10, og så skriver vi pluss 5, og så skal vi gange med 4. Ja, av og til på kalkulatoren så kommer det sånn et symbol som det her, som betyr gange. Altså ikke x, men det er så gangetegnet, så ganger vi med 4. Og så regner vi ut, og så får vi svaret 30. Men det er jo galt. Så hva er det som har skjedd her? Jo, kalkulatoren nå, den har sett på det en har skrevet inn her. Den regner først ut 5 ganger 4, som er 20, og så plusser den på 10 etterpå. Da blir det 30.
Fordi det er sånn det fungerer med pluss og gange, at hvis du har pluss i et regnestykke og gange i et regnestykke, så skal en alltid ta gange først, før en plusser. For det, og det er det regnrekkefølge handler om, det er hvilken rekkefølge en skal gjøre de forskjellige matematiske utregningene. Så, men hvis det var 10 pluss 5 som skulle ganges med 4, så måtte en skrive inn parenteser i kalkulatoren. Parentes 10 pluss 5, og så parentes slutt, og så gange med 4. Da skjønner kalkulatoren at den skal legge sammen det som er inne i parentesen først, og så gange med 4 til slutt. Og da vil du få riktig svar i forhold til denne oppgaven her. En annen ting som jeg så, det så jeg på en oppgave, at hvis en skulle regne ut for eksempel 10 pluss 2 delt på 6, så er det jo sånn at vi må regne ut det som står i telleren her først. Det blir 12, og så 12 delt på 6, som er lik 2. Det er riktig. Hvis en bruker kalkulator, så er det fristen også å skrive inn at vi skriver inn 10, trykker inn 10 på tastaturet på kalkulatoren, så skriver vi, trykker vi på pluss, og så 2, og så den der deletasten, og da, av og til så pleier det å se sånn ut, deletast, og så 6. Og så regner vi ut det, eller vi trykker på lik på kalkulatoren. Det du får da, ja, på noen kalkulatorer så får du 10,33333. På andre kalkulatorer så får du bare en brøk. Denne brøken her. Og, men det er jo ikke det som er svaret. Svaret skal bli 2. Så det kalkulatoren gjør her, den gjør dele før pluss. Så jeg ser på alt du har skrevet inn. Så tar den 2 delt på 6, som er en tredjedel. Og så legger den til 10. Så du får 10 pluss en tredjedel, som er 10,333, eller på andre kalkulatorer så får du da en brøk, nemlig den regner alt om til tredjedeler, så du får 30 tredjedeler, som er 10, pluss en tredjedel, som er 31 tredjedeler. Så hvis en skal regne denne oppgaven her riktig på kalkulatoren, så må du bruke parentes. Nå skriver du først parentes, 10 pluss 2, og så parentes slutt, og så kan du skrive dele, og så 6. Fordi da regner han alltid ut parentesene først. Og så inn i parentesen her da, da blir det 12, som blir 12 delt med 6. Ja, den viser jo ikke mellomregningen her da. Det er jo det som skjer i kalkulatoren. Og 12 delt på 6, så vil den vise svaret 2. Så parenteser er ikke noe en bare må lære kun for å lære det. Det er nyttig for å regne riktig i forhold til praktiske oppgaver.